Han er jo ikke helt god. Nei, hei dere. Nå er det 15. desember. Hurra! Og vi skal høre historien og Herodes, han kongen som nå var blitt lurt. Han er ikke helt god. Han er ikke helt god. Så nå skal vi høre hva han finner på i dag. Husker du hvordan det gikk da visemennene skulle si til Herodes hvor Jesus var? Ja, de blei verslet i en drøm om at de ikke måtte vende tilbake til Herodes, og de tok en annen vei hjem til sitt land. Men Herodes, han skjønte at han var blitt lurt, og da var han rett og slett så slem at han tenkte at nå skal jeg rett og slett ta liv av alle barn som er mindre enn 2 år i hele området. Og det er jo også Jesus. Det var ikke bra, det han ville gjøre der. Hvordan gikk det da med Jesus? Vel, hos Jesus så var det slik at Josef hadde lagt seg, og så kom det en engel og sa, Josef, nå må du stå opp og ta Jesus og Maria med til Egypt. Jesus han ble en flyktning, akkurat som alle de andre flyktningene som vi hører om i disse dager, så ble Jesus også en flyktning. Han måtte rømme, men hadde de tid nok til å komme seg ut? Det skal vi høre om i morgen. Ja, og det er jo nesten ikke til å holde ut. Men jeg kan allerede fortelle deg at det går faktisk bra. Det var godt å høre. Ja, hvordan gikk det med Anna? Det skal vi høre nå. Bilen ville altså ikke starte. Og da måtte jo han mannen selvfølgelig få litt hjelp igjen. Nå skal vi se hva Anna gjorde med akkurat den saken. Mannen med bilen, som ikke ville starte, klødde seg i hodet. Han sa, «Hvordan skal jeg få levert gavene til dem som ikke har noen annen som vil gi dem en gave?» Folkene på gamlehjemmet ventet jo på ham. Anna sa, «Jeg har en idé, jeg. Hva om vi lesser gavene over på sleden, og så kan jeg kjøre de bort med krokodille?» Krokodille, sa mannen. Ja, sa Anna, det er ponnyen min. Hun er veldig sterk, og det vil ikke ta lang tid. Åh, det ville jo vært fantastisk, sa mannen. Det gjør vi. Det er ikke langt, og du må bare følge veien, så ser du det på høyre side. Mamma og pappa syntes det var supert at Anna kunne hjelpe til på denne måten, og alle var med og lesset gavene over fra bilens bagasjerom på ponnysleden. Det hadde begynt å snø. Plutselig dukket også den lille hvite hunden opp igjen. Pappa plukket den opp, og det virket som de hadde hilst før. Så satte han hunden og Noah på sleden ved siden av Anna. «Hurra, krokodilla!» ropte Noah. «Ja, kom igjen, krokodille!» sa Anna. «Nå skal vi gjøre noen glade. Sett i gang!» Krokodille gjorde det så, og sleden skled lett av gårde. Anna og Noah vinket til de andre, som allerede hadde begynt å gå i samme retning. Men det begynte å snø mer og mer, og snart kunne Anna nesten ikke se hvor veien var hen lenger. Hvordan skulle hun finne frem? Giveaway! I dag så skal dere få en nydelig kalender, sponset av Purkla Media. Og her er det rett og slett 365 ord for dagen og aktiviteter som man kan gjøre i familien. Hvis du vil ha den, så kan du rett og slett abonnere, kommentere og spre det. Thank you! Ja, Øystein, da er det dobbelt så spennende! Ja, fordi vi har jo både 14 og 15 her. Ja, i går skulle jeg ikke ha noe gave. Nei, i går så tenkte vi mest på at den største gaven i jula, det er jo... Julenissen! Øystein, nei, jeg tulla! Hvem er det? Jesus! Helt riktig. Og nå skal vi se, dette er spennende. Ja, nå skal vi se, pakke opp litt borti kroken her. Jeg er stent som en gullrot! 2 stykk! Ja, helt riktig. Det er ikke verst, det var akkurat det jeg ønsket meg. Det var det jeg visste. Dere, i morgen så er det en ny runde med julekalender, og da snakkes vi da. God jul! Ikke helt ennå, men snart.